på første hitet. Det ser ikke bra ut. Men videre inn her I første sving, så får vi se hvem som ligger her an. Det trangt, og det spørsmålet vi har fra Sverige, som det Klepperytter. Torkel Skretting som ligger nå her og leder denne foran Julius Larsen her fra Råde. Og videre så har vi fra Skogsbakka sammen. Nei, det ikke sammen da, men det fortsatt Torkel Skretting her og Julius Larsen. Og så kommer Jesper Ødegård her ut på tredjeplassen her nå. Og så jager det på her videre. Da ser vi at det noen oppe her. Så fortsatt Torkel Skretting, Julius Larsen. Og så får vi trangt oppgjør her på den tredjeplassen. Flere klynger inn under bortfotet, kanskje. Så blir det klepp på oss, så får vi sammen.